Hallo. Hallo. God natt. Sov godt. Sov godt. Sov godt. Natta. Sov godt, Kevin. Ha det. Han sa ha det. Nei, han ligger på senga mi. Skal ikke sove likevel? Skal ikke? Nei, du blir. Jeg trodde du skulle sove. Du oppfører deg veldig dårlig på meg. Jeg trodde du skulle sove. Skal ikke sove likevel? God natt da. God natt. God natt, Kevin. God natt, Kevin. Ja, det skal sove godt, ja. Der skjønner jeg meg. Nei, men... Har du sovet ferdig? Har du sovet ferdig, du? Jeg trodde du skulle sove. Skal sove. Så du skal ikke sove likevel, du da? Hæ? Skal du være våken? Skal du være våken i stedet? Nå, onkel Marius slem. Ha det, ja. Ha det. Skal onkel Marius sove? Ja. Skal onkel Marius sove? God natt da, Kevin. God natt. Åh, så flink. Åh, sånn, ja. Der, ja. Åh, så snill du er. Skal du gi meg en nattakos? Kom igjen, da. Nattakos? Nattakos? Åh, der, ja. God natt. God natt. Skal du lukke døra, du, da? Ja. God natt. Så godt. God natt. Skal du lukke døra? Skal onkel stå opp? Skal onkel stå opp? Mer kos? Ja. Kos? Åh, der ja. Ok, god natt. Ha det. Lukker du døra, eller? Kan du lukke døra, altså? Jeg klarer ikke å sove når døra står opp, skjønner du? Jeg klarer ikke å sove. Sånn, ja, ja. Ha det! Da antar jeg det blir natta på meg. God natt. Ja, da skal jeg sove.